Rinti Ritsme, han ble jo nummer 4 på distansen I OL I Albertville. Miyabe ble faktisk nummer 9, og han tok medalje på 1000 meter I Albertville. En tredjeplass der på Yukinori Miyabe. Vi har altså Johan Koss på førsteplass, Sandstra på andre, og Ådne Søndre all inne på en bronsemedalje så langt. Oi, oi, Ritsma. Kan du klare dette her? Ja, han kommer greit av gårde, Rinti Ritsma. Vi så hvordan han åpnet på 5000 meter I et vilt forsøk på å ta Johan Koss. Nå kjører han seg nesten inn I ryggen på Miyabe på første langside. Og Miyabe, han altså en utrolig rask løper. Og han skaffer seg en kolossal ledelse. Dette kommer til å bli en pangåpning av Rinti Ritsma. 24-6. To tiendeler bedre enn Koss. Ja, det en sterk åpning. Han går bra. Han holder seg litt langt ifra klossene på innersvingen der, men han fosser nedover vekslingssiden. Ja, han legger Yukinori Miyabe langt bak seg. Han gir alt han har helt fra starten. Det han nødt til å gjøre, Rinti Ritsma. Han skal prøve å ta igjen verdensrekorden som Koss har tatt fra ham. 53 blank. Det klarer han med glans. Oi, 52-6. Og 27-9 I rundetid. Han ligger 4 tiendeler før Johan Koss. Det var en sterk yttresving av Ritsma også. Går med eget bra ennå. Men nå det Johan virkelig tok fram kjempekreftene. Vi vet at Rinti Ritsma så sterk som vel Koss også Men nå får han en dårlig utgang. Kom langt ut av den svingen. Begynner det virkelig å røyne på for deg, Rinti Ritsma. 1-21-9. 1-21-7. Fortsatt ligger han foran. Men han måtte opp I 29 når Koss kjørte 28-8. Det to tiendeler han har å gå på. Dette går ikke greit. Nei, han virker sliten. Jeg tror ikke det går. Og han skal også mot ytre. Den blir tung for Rinti Ritsma, som altså har tiden til Johan. 1-51-29 å slite med. Den var tung, den yttersvingen. Han passerer 48-9. 50-51. Nei! 1-51-99. 30,2 på siste runden. Men Rinti Ritsma, Koss bedre enn deg I dag. Dessverre for deg, men til glede for Johan Koss, som virkelig har fått revansj på denne 1500 meteren fra situasjonen slik den var I EM. Ja, nå har vi en liste her som slett ikke ser dårlig ut. Johan Koss på topp, 1.51.29. Rinti Ritsma, 1.51.99. Første gang vi har et 1500 meter løp med to mann under 2 minutter, under 1.52.